Hei! Hallo! Velkommen til Kullgruvene, episode 6. Yes. Ja. Kjør! What the fuck? Wow. Det er huset. Vi har bygda, så dere skal få en omvisning. Dette her er skjønningsserver. Ja. Så vi har skaffet oss da, og bokhyller. Det er kistene som er der. Jeg ble jo sånn litt, ikke så tilfeldig, men det er litt tilfeldige ting. Ja, det er bare random ting. Vi trenger random kiste av og til. Så det var litt sånn bullshit. Så da, taket var veldig... Det var egentlig ganske kult. Det var en blandet idé av min og Olav sin. Olav sitt design og min gras-idé. Bjørn Harald fikk ideen. La oss bruke gras. Og så fikk jeg det. Og så sa jeg, jeg har følelsen at det kommer til å bli veldig stygt. Og så kom på det der, og så ble det ikke så stygt. Det må bare vokse rundt det, spille fullt gress med den nydelig. Ja. Men jeg har jobbet på noe annet off-cam, jeg. Wow, altså, du ser han der inne. Jeg går inn, jeg. Jeg kom inn. Ja, da kan du. Jeg kommer inn. Kommer for... Velkommen. Wow, ikke da. Awesome. Dette her er rett og slett awesome lagerrom. Skal jeg bare se inn i kisten her. Her har vi skaffet oss fullt av masse interessante ting. Ja, masse interessante ting, ja. Stone, dirt, wood. Jeg har faktisk hogget litt wood. Jeg har fått meg... Det er bare sånn basic lager, på en måte. Jeg lagde en matkiste på grunn av... Og hvor er alt kullet vårt? Da må vi ta ut det. Ja, det tok det ut nå. Jeg har det. Ok, da... Det er kullkista. Ja, der kommer det til å bli fullt etter noen episoder nå snart. Men hva var planen for episoden? Vi har funnet oss en legendarisk kule som vi ikke har utforsket. Ja. Så vi skal... Veldig godt sagt, Bjørn Harald. Veldig godt sagt. Ja, takk skal du ha. Ja, men jeg må bare si noe. Jeg har enchantet en diamond pickaxe i level 30, og jeg fikk efficiency 4 og unbreaking 3. Ja, vi prøvde jo egentlig å lage sånn der episode i stad. Da feiler vi veldig på. Ja, så derfor har han, ja. Yes. Ja. Men det da. Han skulle egentlig rekorde på episoden, men det var jo episode da, men det ble en veldig dårlig episode. Ja. Så vi har han ikke. Og det var da vi bygde det, eller det var da jeg bygde det rommet som dere akkurat så. Jep, vi gjorde huset off-camp, og nå har vi fulgt for da. Yes. Ja. Stress å lage det med dere. With you guys. Ok, skal vi gå til hula? Ja, men jeg skal bare lage brød. Ja, men det er masse mat i kista. Ikke matkista, men... Jeg er vegetarianer, ikke da. Bread. Det går ikke an å spille Minecraft vegetarianer. Nei, jo, det går jo an. Men det er veldig vanskelig å få... Da må du leve på brød helt til du får ting av zombier. Ja. Ok, er du klar? Er du klar? Yes, jeg er på vei. I'm on my way. Neste episode. Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare gikk bort der. Helt uten videre, og så bare så et dag gigant. Det er helt legendarisk. Neste episode er du med på reise til Nether da? Eller skal vi vente litt? Jeg kan gå inn i det neste episode. For en av de første episodene samler vi nok ressurser til å gjøre det. Alt dette er kul, Olav. Alt dette er kul. Hva har du laget en vei ned? Nei, ikke som du kan bruke. Eller du kan bare hoppe ned. Oi, helvete. Shit! Det er så bra. Husk. Vi tar kullet, sant? Ja, ja. Det gir godt med XP og sånt, ja. Men det er jo også en grunn til at vi går på caving trip. Yay! Vet du hva vi tenkte? Hvis vi visste en gang i fremtiden, hvis vi får 10 subscribers. 10. Det er ikke masse. Det er egentlig insane masse for oss da, synes jeg da. Men Ja. 10 subscribers, så skal vi ta en ABBA-caving. Hvis dere vet hva det er. Sånn der, the winner takes it all på en måte. Bare se nede der.
Så du rev under bare. Shit. Oi, shit, flaggermus. Det skremmer dritten ut av meg. Kom her, da. Kom. Jeg elsker lyden av når de blir drept. Jeg bare... Ikke, jeg mener ikke edderkopp, jeg mener flaggermus. Den lyden. Squee! Squee! Å, fy flate, kul. Awesome, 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 awesome. Det er iron og diamond som er viktigst da, mann. Kull. Oi, nå kom det en sånn her lyd. For å få diamonds, så må du ha kull. For å kunne lage iron smelter, så må du ha kull. Sant? Så var det torches og alt da. Torches opp sånne huler som står der. Det er det som finnest. Det er det som er så fint med Minecraft. Alt henger sammen. Det er ikke så random. Hvordan... shit, altså. Hva skjer, Olav? Nei, kom ned inn i hule. Oi, gold. I got the healing touch. Ok, let's do it. Men denne kanalen, sant? To skeleton! Vel, Vi har jo ikke snakket om det, Bjørn Harald, men denne kanalen, den er veldig kun Minecraft-kanal. Ja. Så det. ja, dette her er en... Only Minecraft. Jeg holdt på å dø, hva? Skeleton. Og her på døde de, for dette. Shit, altså. Du er blitt noob. No joking. No joking about that. Don't joke about that igjen. Cool. Jeg må gjette, eller? Og jeg har manet litt off camera som, så vi har fått, jeg tror vi har sånn 1 blokk med diamond, eller noe sånt. Ja, en blokk. En blokk, ja. Ta redstone, for det er bra XP, altså. Jep. Så kan det være fint å ha noe redstone til fremtida. Iron, cool. Jeg har truffet en dame som hekta seg på garnet og låt neste. Dere vet hva denne hula var? Finito. Seriøst? Min er insane stor. Eller den delen her er insane stor. Jeg tror kanskje... Var det noe med det? Jeg tror det. Masse kull for i hvert fall, det skal jeg si. Jeg tror jeg nesten opp 1 stekk snart. En stekk? Yay. Ja, 1,5 nesten. Give me... Jeg har 45. Ok, jeg tror at jeg var veien opp. Satser vi på. Bring me my diamonds to me. Give me diamonds and iron, then I will be happy. Det er så mange veier inn, liksom. Ja, det er det som er bra. Og sjukt forvirrende, så da. Jeg datt ned i en stor Enderman. Er det der jeg er? Oh shit, jeg holdt på Vi dropper basen ved. Drop the base. Jeg drepte en ender. Ender Fikk ikke en drit av han. Ok. Dette her. Hey, how old are you? Wow, sånn her ravine-bullshit. Åh, den ulo var amazing. Amazing. Oi. Der må jeg undersøke en eller annen gang når jeg føler for det. Jeg må ha mer kull. En eller annen gang når du blir voksen. Ja, voksen, da skal jeg... Voksen, vennen min. Det er så fin. Hvorfor har du det fra? Det er så kul. Hvorfor har du det fra? Nei, jeg er ikke samme hule som deg. Hæ? Jeg tror jeg er i en annen hule. Det var helt mørkt da jeg kom ned. Jeg gikk ned, så bare kom jeg inn i en stor en. Snapchat. Snapchat. Ja, litt. Det kommer nye Snapchat hver torsdag. Ja. Liksom Minecraft Snapchat. Ikke social media Snapchat. Oi, der var det en sånn liten blokklegg. Selv om jeg får ny snap hver torsdag. Of course. Åh, den var så god. Jeg hater den. Å, det var en annen vei. Jeg hater det. Slikker magen. Åh, at du Hæ? skrev da. Sjuke kvinnfolk. Ja, det var jævlig creepy. Skal YouTube få vite om det?
At ei jente skrev til meg at hun skulle slikke magen min. Det er så bra. Sånn, ok. Jeg satt på do og chatta med noen jenter, sånn. For det er kjedelig å sitte på do og ikke gjøre noe. Sant? Og så sa jeg, og så bare, de bare, kom bort til oss, så skal jeg sleike magen din. Og jeg ble sånn sjukt redd. Jeg holdt på å dø. Ja. Der var historien til Olav. Og det skjedde for sånn 1 time, 2 siden. Og så i dag, før i dag, så var vi ute i båt med Bjørn Harald. Og en annen fyr. Og en other guy. Og så kjøpte vi kulis på en kafé. Bullshit. Og så nå har vi fått den psykaste diareen jeg har noen gang hatt i mitt liv. Så ja. Jeg visste at dere ville høre da. Skal jeg bare si det rett ut? Det var derfor jeg har diaré midt i denne andre episoden. I forrige episode så fikk Bjørn Harald diaré, så... Du under meg, Olav! Æsj, vet du hva. Ingen hørte det. Sykeste. Litt iron. Jeg ble skutt på. Todan. Jeg går ned i en ravino. Nei, Harry bøttemat, nei! Nei! I'm getting butterflies to... La. Kosepose. Jeg håper så helt insane at det fikk spåner. Det hadde vært så verdt det. Spåner. Kosepose. Så kunne vi enchanta i level 30 så masse vi ville uten at det hadde noe å si. Det er så kul. Hvor får du det fra? Mamma faktisk, ikke det. Min mor. Det er så morsomt. Hvor får du det fra? Min far. Ja. Fatabi! Kul. I'm in the Iron Age. Jeg er faktisk Diamond. Kul. Det er så kul. Hvor får du det fra? Det er ikke teit. Gå ta. Liker du å danse? Ta en danser meg. I helt to the no job da. Det er ingen måte du kan få dobbelt opp med iron på, bortsett fra miner da. Yep. Høy bruk av noe sånn bullshit. Hæ? Det kom opp sånn høy bruk av et eller annet. Høy bruk av glass? Nei, det var noe annet bullshit. Jeg sletter alle videoene. Jeg fant nettopp noe blått, ja. Lappis. Lasuri. Jeg trenger litt sånn her stein. Jeg bruker ikke tatt med meg en stekk ned. På grunn av, vi bruker det veldig mye egentlig, når vi miner. Hva? Stein. Når vi er inne i kuler og sånt. Ja, men for en ny stein. Jeg har nesten aldri med noe med at jeg har fått kjøre det. Jeg trengte det. Og... Se på skjermen min. Du må se på min skjerm, du skal jeg si deg. Yeah, diamonds! I just found diamonds. And it... Okay, it felt good. It felt so good. When I did it with my pickaxe. When I mined it with my pickaxe. Okay. Whew. I just found redstone. Found. I just found. Found. Bad English though. Ja, det har vært litt kult at det er en engelsk kanal, men... 5 diamonds. 5 diamonds, yay, yay! Etter hvert da. Drop the base. Nei, det var ikke hvert da. Vi skulle hatt Silk Touch, så kunne vi liksom fått level 30, så kunne vi chatte så kunne vi chatte nye pickaxe level 30, helt til vi fikk Fortune. The base. Jeg er halvveis til level 30. Jeg òg. 16. Det er en veldig bra plass å reise når man skal... Wow! Ha levels. Der er jeg. Hæ? En veldig bra plass å reise når man skal ha levels. Det er Nether, faktisk. Nei, hva heter de greiene, de her hvite bullshitsene? Hva heter det? Kvarts. Kvarts, ja. Kvarts. Kvartsnigol.
Du er der jeg tror, eller jeg skal se. Ja, ja. Jeg elsker det. Jeg ble tysk. Ja, Mm. ja. Ja, ja. Ich bin eine Krokodillen. Ich bin eine Krokodillen mit Rustning. Mi gusta marijuana. Jeg skjønner noe annet de synger egentlig. Nei, de synger mi gusta marijuana. Den hørte vi på spansk igjen. Stian synger hele tiden. Han må sitte med gusta marihuana, med gusta. Shout-out til min spansklærer. Jon Arne Riise. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det. Det er ikke hun. Shout out til min tysklærer Ragnhild. Jeg tenker vi skal se på videoen da bare. Det er så bra. Det kommer aldri til å skje da. Og så gir hun meg en 5 thumbs pluss. up. Ja, 5 pluss. Det var. Nei, jeg fikk ikke. Jeg fikk faktisk 4. Jeg er smart, så. Jeg tror jeg får 3 i spansk, for jeg har ikke jobbet en shit. Men jeg har egentlig ganske gode karakterer. Ha, nerd. En hule. Blomster. Kan du med nær? For jeg fikk 4,7 i snitt. Fy flate, jeg fikk 3,9. Hit that promo, boy. Jeg vil ikke snakke om karakterer på YouTube. Jeg tror ingen vil høre om det heller. Er du sikker på det? Egentlig ikke. Tenk så vil høre hva karakterer som stikker mobbe oss. I should have bought you flowers. Ja, så tenkte jeg jo. Ja, over 1,5 stekk. Jeg har ikke tid på hvor lenge vi filmer. Nei, det var jo veldig trist. Tenk å slutte å filme i 10 minutter. Tenk å slutte å filme i 30 minutter. Skal vi slutte nå? Jeg er ikke ferdig. Ja, men vi kan... Hvis vi slutter nå, så lager vi 1 episode i dag. Ja. Jeg er ikke ferdig. I run. Ok, gutter. Skal vi se farvel? Cheerio! Bye, bye! Ok. 1, 2, 3. Ha det!